Da det var, ikke sant, det var, jeg fikk bare et spørsmål i pausen om oppgavens lengde på det som er innlevering, ikke sant, for alt står i det som er lagt ut på fronta, sant? Og når dere spør meg, ikke sant, hvor mye bør vi skrive for at jeg skal være fornøyd, ikke sant, så er det sånn at har dere mye på hjertet som er veldig bra, så skriver dere det dere har på hjertet, uavhengig av hvor mange sider. Hvis dere er knappe i stilen og er veldig gode og får det veldig poengtert og kort, så er det også en kunst å kunne meddele budskapet med å være ganske knapp. Så jeg sier sånn antydningsvis at om det er mindre enn 10 sider, så er det greit. Er det mer enn 10 sider, så lever jeg med det. Hvis jeg skal lese gjennom 50 sider, så kan det være jeg synes det blir litt langt. Sånn? Og den som leverer bare en side, da rister jeg på hodet og sier dette var en snarvei. Sånn? Sånn, 10 sider pluss minus. Ikke ei. Ok? Og så skal jeg også legge ut, for det er en egen webside som du kan gå inn og titte på. Jeg tror den heter shortseashipping.no. Jeg tror det er shipping, jeg tror det er shortseashipping. Men jeg skal passe på å legge den på fronten, sånn at det var shortseashipping. Der er det ting dere kan lese. Så ved siden av de tre jeg har lagt ut, så står dere fritt til å skaffe dere den litteraturen dere vil ha. Da er det fint at dere er tålmodige og er der ennå. Kostnadsbegrepene er på en måte kanskje bitte litt kjedelig å dra seg gjennom. Kanskje den aller tyngste og aller kjedeligste av alle forelesningene er dette som går på kostnadsbegreper. Så dere får bare ha tålmodighet med meg. Det blir bedre etter hvert og mer spennende etter hvert, men vi må igjennom grunntrinnene før vi går mer over i det som er litt sånn mer fargerik tilnærming til transportanalyser og transportmarkedet. Grunnbegrepene igjen, kostnad, langtidsmarginalkost skiller seg fra korttidsmarginalkost med at nå har vi en marginal endring i kostnaden til inneholdende alle kostnader, også kapitalkostnader, ved en marginal endring i volumet til. MC er da lik, og vi skriver oss ofte, ikke sant, delta T over, eller delta C over delta T. Så langtidsmarginalkostnadskurven er hvordan marginalkostnadene utvikler seg på lang sikt per volumenhet, når vi også kan ha med i endring kapasitet kapital. Gjennomsnittskostnadene, ja, AC, samlet kostnader delt på volym T. I læreboka så bruker de også begrepet skalautbytte, som er S. Det er, som de sier, den inverse av kostnadselastisiteten. S er da lik gjennomsnittskostnad over marginalkost. Hvis den er større enn 1, så betyr det at vi har stordelsfordeler. Hvorfor det? For da er marginalkostnadene lavere enn gjennomsnittskostnadene, og hvis du da øker volumet med 1 enhet, så øker jo da på marginen kostnadene mindre enn gjennomsnittskostnadene, og da avtar
gjennomsnittskostnadene. Ja. Så når den er mindre enn 1, større enn 1, så er, det, så er vi da i et område med stordriftsfordeler. Og da kan dere også vise den figuren vi så på sist. Bare kjør frem det. Okay. Lenger frem. Enda lenger. Nei, tilbake. Den, ikke sant? Der vil dere se at i det området hvor gjennomsnittskostnadskurven faller, da har vi definisjonen på stordriftsfordeler. Og da ser dere at i hele området hvor gjennomsnittskostnadskurven faller, da ligger marginalkostnadene under gjennomsnittskostnadene. Og da er den skalautbyttefaktoren større enn 1. Går vi tilbake igjen? Ja. Når den er like en, så har vi den kostnadsstrukturen som er litt bak, rett bak ryggen min. Da er gjennomsnittskostnadene lik med marginalkostnadene, og da får vi med økende skala, så er det da sånn at gjennomsnittskostnadene er lik marginalkostnadene, gir da en flat, konstant skalautbytte, sånn at det øker tilsvarende som figuren bak i lastebilnæringen. Mens når AC er større enn MC, skalautbytte S er større enn 1, så har vi den figuren til høyre, fallende gjennomsnittskostnader. Og det siste kulepunktet på denne, er bare en sånn enkel teknikk når prisen på én produksjonsfaktor øker, lønn eller kapital, øker med en enhet, så vil jo kostnadene øke tilsvarende faktorbruken. For å øke lønn med en enhet, så øker jo kostnadene tilsvarende antall utsysselsatte, for da blir det én ganger antall årsverk. Så det er bare en teknikk for å kunne vurdere prisøkning på en produksjonsfaktor inn i kostnadsfunksjonen. For når lønningen øker, så får du et skift i kostnadsfunksjonen. Når kapitalkostnaden øker, så får du en skift i kostnadsfunksjonen. Ja. Og da opererer vi med samme type ulike grunner til at kostnadsfunksjonen får skift i seg. Og da er den øverste er da et uttrykk for den karakteristiske samlet kostnadsfunksjonen som har en S-form. Nedenfor så har vi en vanlig U-formet marginalkostnadskurve, MC, og en U-formet gjennomsnittskostnadskurve. Og i alt vi gjør videre, så forholder vi oss alltid til den nederste kurven. Marginalkostnadskurven og gjennomsnittskostnadskurven. Forløpet fra den er det som kommer til å være vår måte og beskrive kostnadsstrukturen på. Bratthet og flaten er, om man er fallende, det betyr noe for konkurranseforholdene. Neste. Ja. Og da går jeg bare fort gjennom de første. Optimal tilpassing er også sånn at også på lang sikt så er det sånn at den rasjonelle aktøren vil alltid
være der at marginalinntekt skal være lik marginalkost, også når du varierer kapitalen. Derved så vil også på lang sikt pris lik langtidsmarginalkost være det som karakteriserer tilpassingen på lang sikt. Der hvor den gitte prisen skjærer den stigende langtidsmarginalkostnadskurven, der har du også tilbudskurven på lang sikt. Og da summerer vi over alle bedriftene sin marginalkostnadskurve, så får vi summen av de alle gir da samfunnets tilbudskurve. Og samfunnets tilbudskurve er lik summen av bedriftenes marginalkostnadskurve. Neste. Og da opererer vi med stigende tilbudskurve. Og da er vi over i det som tilsvarer den stigende delen av marginalkostnadskurven, og ikke i dette tilfellet stordrift, men stigende marginalkostnadskurve, den er stigende i P, og så øker den med antallet transportører. Du får et positivt skift hvis du får et fall i lønn og kapitalkostnader. Dersom myndighetene endrer subsidiene eller skattene, så skifter kurvene inn og ut. Og en bedring i teknologi, endring i teknologi, påvirker tilbudskurven og skift i tilbudskurven. Så her er det akkurat den samme teknikken som på etterspørselssiden. Bare det at nå er det tilbudskurven som er stigende. Og hver gang vi skal analysere et marked, så er det et spørsmål om hvor bratt den er. Det er viktig. Og hva slags faktorer er det som fører til skift innover eller utover i tilbudskurven. Neste. Til venstre har vi da en tilbudskurve i et transportmarked. Til høyre da kjennetegn med skift. Enhver eksamensoppgave, alle, inneholder en etterspørselskurve og en tilbudskurve i et transportmarked, og skift og ulike bakenforliggende årsaker til at det skjer noe i markedet som enten gir skift i tilbudskurven eller skift i etterspørselskurven. Det å analysere dynamikken, det er å starte med tilbudssiden og etterspørselssiden, og skiftene inn eller ut, det er den dynamikken vi håndterer i transportøkonomiske analyser. Neste. Akkurat på samme måten som vi estimerte en etterspørselsfunksjon, så kan vi estimere en kostnadsfunksjon, stigende. Den vi kaller for Leontief produksjonsteknologi, det er den som er bak meg på tavla. Den er flat med fast skalautbytte. Det er den kostnadsstrukturen som dere ender opp med å få i mange eksamensoppgaver, med at dere får gitt den faste kostnaden er 100 millioner fixed cost. Den variable kostnaden som har konstant skalautbytte er 500 per enhet, hvor gjennomsnittskostnad er lik marginalkost. Da har dere beskrevet en produksjonsstruktur med faste kostnader og en flat gitt kostnadsfunksjon som er volumet på kostnadene per enhet.
som kan være 500 kroner per tonnkilometer, hvor gjennomsnitts- og marginalkostnaden er konstant i hele variasjonsområdet, og de faste kostnadene kan være gitt som en investering, fiks kost, i da utstyr på 100 millioner. Det er å karakterisere et marked, og da er det en gitt kostnadsstruktur. Vi kommer til å operere med enten en eller annen form for lineær tilbudsfunksjon. Enten er han lineært stigende, eller så er han horisontal, sånn som på tavla. Og akkurat sånn som vi gjorde når vi laget den økonometriske modellen, så kan vi spesifisere en loglinje som er bare å ta logaritmene på kost og logaritmene på volumene T, logaritmene på lønn, logaritmene på renta og en sånn et tilfeldig variabeledd epsilon dersom vi skal estimere en kostnadsfunksjon, for eksempel på tverksnittsdata for ulike bedrifter. Hvis vi har et stort antall ulike bedrifter, så kan det å estimere kostnadsfunksjon gjøres tilsvarende som vi gjorde med en etterspørselsfunksjon. Neste. Og så fra den langtidskostnadsfunksjonen så kan vi da gå over til den korttids. Da sier vi at K er gitt fikst kost, og da får vi bindinger på kapasitet, og da er det vi kaller for short term kost, eller korttidsmarginal kost, det er da lønnskostnadene, WL, pluss rentekostnadene er ganger kapitalen, og da er kapitalen gitt. Da titter vi litt på 6.1. Hvis totalkostnadskurven ser ut sånn som man gjør på denne figuren, så er da korttidsvariable kostnader å bare flytte den ut hvis du introduserer faste kostnader. Går vi tilbake. Tilbudskurven, det finner vi nå med profittmaksimering. Dersom bedriften har profittfunksjonen pris ganger transport minus samlet marginalkost, så finner du at pris er lik marginalkost. Det er det vi har vært igjennom. Sett på figuren at enhver rasjonell aktør setter prisen lik korttidsmarginalkost. Og så velger vi bare produksjon for pris over gjennomsnittsvariable kostnader. Da går vi til figur 6T. Og det er den vi har reflektert over. Det er den vi kaller korttidsmarginalkost. Kostnadskurvene, og vi forholder oss allermest til ulike varianter av denne. Dette er den hovedversjonen vår, som ser ut omtrent sånn som det. Og bak ryggen min så har vi to tilleggsvarianter. Den ene hvor gjennomsnittskostnadene faller i hele området. Det kaller vi i transportfaget for et naturlig monopol. Naturlig monopol. Når gjennomsnittskostnadene, de variable gjennomsnittskostnadene, faller i hele det relevante området, fallende gjennomsnittskostnadene, variable, da er det et naturlig monopol, som da betyr at en produsent vil kunne produsere denne transporten
billigere enn enhver kombinasjon av to eller flere produsenter. Så har du i hele området for den enkelte fallende gjennomsnittskostnader, så sitter vi med et naturlig monopol, og da er det i transportfaget gitt at for å få en kostnadseffektiv transport i et naturlig monopol, så velger vi bare én transportør. For han alene kan gjøre det mest kostnadseffektivt. To eller flere vil gjøre det dyrere. Da organiserer vi transportmarkedet med én aktør. Neste. Noen kostnadsbegreper. Langtidsmarginal kost. Det er hvordan alle kostnader, inklusive kapitalkapasitetskostnadene, varierer med volum T. Korttidsmarginal kost. Det er når vi holder kapitalkostnadene fast, faste kapasitetskostnader, varierer da korttidsvariabelkostnadene, så får vi korttidsmarginalkost, så viser da hvordan alle de variable kostnadene varierer per enhet. Faste kostnader, det er det som er gitt på kort sikt. Alternativ kost, det er hva verdien er i beste alternative anvendelse. Det er også unngåelseskostnader. Spesifikke kostnader, det er det du kan da spesifisere til én, hvis det da er et bussmarked. Spesifikke kostnader er de variable kostnadene som kan spesifiseres til én enkelt rute. En rutestrekning, da er det sjåførtimer, drivstoff. Felleskostnader, da er det grupper, og hvis du står overfor flere ruter, så vil også de faste kostnadene komme inn. For med spesifikke kostnader, hvis du legger ned en enkelt bussrute, så vil bussen også være anvendelig ved andre ruter, og derved tilhører ikke den de spesifikke kostnadene, men det tilhører felleskostnadene. Så felleskostnadene er videre. Og de generelle kostnadene, det er de kostnadene som knyttes til administrasjon, verkstedskostnadene, og til slutt, som kost eller irreversible kostnader, det er de du ikke kan få tilbake når de en gang er gjennomført som en investering. Da er det asset specific, da er det en irreversibel kostnad, sunk, ikke recoverable. Ikke noe alternativ. Det er den typen begreper som dere er litt fortrolig med, og som vi kommer tilbake til, jevnt og trutt. Neste. Og da er det sånn at når vi har et naturlig monopol, da står vi overfor et marked som er sånn at når vi tegner ring rundt det, så er det mest kostnadseffektivt å bare ha én aktør. Fergestrekningen mellom Molde og Vestnes, der er det mest effektivt å ha ett selskap som har tre ferger. Og et bussområde er òg nesten alltid mest effektivt å ha ett selskap som trafikkerer samme område. Det samme gjelder i kortbanenettet. Hvis du har rutetilbudet fra de små flyplassene, hvor volumene er ganske små,
så er det for små volymer, og det er stordriftsfordeler på drift, det er mer enn ett selskap. Da er det sånn at du har et naturlig monopol, og du organiserer det med ett selskap. Når du kommer til større flyplasser, og jo større flyplasser, jo flere flyselskap som konkurrerer. Ikke sant? Molde, Oslo, der er det nå blitt 2-3 flere som også går flere strekninger. To går nå mellom Molde og Oslo. Og tar vi for eksempel Oslo-København, så finner du mange som går den. Tar du Oslo-London, så vil du også finne flere. Og jo høyere volym, jo lettere finner du at det går an for flere å drive kostnadseffektivt, sånn at det ikke er et naturlig monopol hvor det er bare én aktør alene som vil ha nok volymer til å drive kostnadseffektivt. Alle de områdene i transportsektoren hvor vi identifiserer naturlige monopol, der har vi nå i Norge anbudskonkurranse på vei inn, unntatt foreløpig jernbanen. Den er inntil videre fredag i anbudskonkurransen om togrelasjonene. Der er det en aktør som har hatt enerett på transport av gods og på alle andre transportrelasjoner, så har vi utviklet anbudskonkurranse av én og bare én grunn. Hvorfor tror du vi har anbudskonkurranse? Dominerende i bussektoren, ferge, kortbanenett, også i deler av godssektoren. Hvorfor tror dere at anbudskonkurranse er den konkurranseformen som i alle land er drevet igjennom som på en måte rådende markedsform innenfor transportmarkedet, når vi har naturlig monopol? En og bare én grunn, som da er tema på forelesningen i dag, og det er: hvordan klarer du å lage konkurransepress for å finne frem til den mest mulig kostnadseffektive måten å produsere på? Den ene grunnen til at vi har anbudskonkurranse, det er å sikre at vi driver frem den mest kostnadseffektive måten å gjøre det på. Og da er det sånn at alle anbudskonkurranser, de starter med å spesifisere et anbudsgrunnlag på fergesektoren som vi har.